Fordypningen i beredskap og krisehåndtering dreier seg om å forberede seg på å håndtere de mest komplekse og langvarige krisene i samfunnet. Det kan dreie seg om militære utfordringer, det kan dreie seg om sivile utfordringer, knyttet for eksempel til ekstremvær, til store ulykker, til forskjellige kriser som kan inntreffe. Og det vi fokuserer på i studiet er å få de ulike aktørene til å jobbe sammen bedre, det vi kaller for samvirke eller samhandling. Vårt mål er ikke nødvendigvis å få en brannkonstabel til å bli bedre til å slokke brann, men det er å få de ulike aktørene til å jobbe sammen for et best mulig felles resultat. Det betyr at studiet vårt og spesialiseringen går ut på å utdanne de beste lederne innenfor de ulike delene av krise- og beredskapsfeltet i landet.